hadde han viftet rundt med sverdet. Han begynte å krabbe bakover. Han ser svei I øynene. Han krabba og krabba. Han kom til slutt ut av uthuset. Hva tror du skjedde? Ja. Han var ikke blind lenger, nei. Han kunne se. But why, mom? Why? We're sensible girls. Please, please. Og vi tenkte og vi tenkte. Ja, når vi var små, så var det jo leke på disse fine plassene, da. Det var en fin barndom jeg hadde. Så alle som bodde på Stovner, de hadde det bra stort sett, tror jeg. Det var jo nesten bare bondegårder der, vet du. Kjære 6A, det en stor glede å ønske dere velkommen til denne dagen. Det litt spesielt for meg å ønske dere velkommen også, fordi jeg gikk I 6A på Stovner skole når jeg gikk på barneskolen, akkurat den klassen som dere går I nå. I løpet av denne dagen så skal dere få gå på de gamle stiene her på Stovner, som mennesker har gått på I flere tusen år. Hvordan vet du alt dette? Hvordan vet du at det var for tusen år siden folk gikk på Trondheim? Groruddalen historielag har lagd flere prosjekter her oppe, hvor de har undersøkt hvordan det var I gamle dager. Og da har de hatt med seg arkeologer og fagfolk, som har funnet ut at de stiene her så gamle. Vi har vært så heldige å få med oss noen pensjonister fra Stovner til å være med og følge oss. Hvorfor ble her det kalt Stovner? Hvorfor ble det kalt Stovner? Du vet, Ja, det et veldig bra spørsmål. Det var nok skog kledd hele området, tenker jeg, så ble det rydda plass og så stuffen her, ikke sant? Det trestummen som står igjen. Det hogget knærne, og så måtte de rive opp alt det, og så begynne å pløye jorda og sånt, for å få gårder her. Ja. Skal vi gå på Oldtidsveien? Ja, vi skal gå på Oldtidsveien. Oldtidsveien, det den gamle, gamle veien. Så noen steder den flere tusen år gammel, og det ligger rester, også som arkeologene har funnet, da, gravrester langs veien, som så gamle. Ja. Når ble rekkehusene der lagd? De ble lagd, det vet jeg, for jeg flyttet inn I de første. De ble lagd I 1968-1969, for 41 år siden. Så da vet dere cirka hvor gammel jeg også. Følg med underveis om dere ser de gamle pilgrimsmerkene, for det står noen sånne stolper langs med turen. Det viktig at dere følger med og ser hvor de Og der bildet, eller sånn lite kors, lite metallmerke med et kors på. I am so glad to see you. I've been told that the forest up here is very dangerous and I should not travel there alone. I'm a pilgrim. I've come all the way from England. But tell me, where do you come from? Yes? Norway. From Norway? Oh, da kan jeg prate norsk med dere. Jeg en pilgrim. Jeg har kommet hele veien fra England. Kanskje dere har hørt om landet mitt? Så har jeg den kappen min her. Den fin, verner meg mot vær og vind. Og jeg bruker det som sovepose om kvelden når jeg legger meg. Det minner meg også om at jeg har en usynlig, usynlig kappe av kjærlighet rundt meg. Det har du også. Jeg ser det. Kanskje flere her har det? Før dere kom, så jeg på noe her. Vet ikke om dere har sett det. Den der. Vet du, var det noen nede I Oslo som sa til meg at her har det bodd menneske I tusenvis av år. Det sies at de tok sånn dyrefett oppi, og så tente de på lys. Jeg vet ikke hvorfor gjorde de det. De hadde I hvert fall aldri hørt om Kristus eller Mohammed den gangen, fordi de var ikke født. Vet dere hva? Jeg så immer glad dere her. Og derfor skal jeg lage en liten konkurranse, for jeg har litt gullpenger med meg. Det noen som så den pilgrimstolpen der nede? Ja. Ok, den neste som tar på en pilgrimstolpe,
skal få gullpenger av meg. Har dere gått langt I dag? Ja. Det bra. Da har dere mye kraft til å gå. For å føre elevene inn I middelalderen og pilgrimsleden, har Fortellerhuset funnet fram historiske fortellinger fra Norden og Europa. Og så plutselig en dag, mens jeg ba til Gud, da skjønte jeg det. Jeg skjønte det. Jeg var like dårlig som mannen min, kanskje enda verre. Han hadde ikke prøvd å ta livet av meg, og det hadde han prøvd med han. Det var en prest, og han sa til meg, du må I 7 år må du gå pilgrim. Du må utenfor landets grenser må du dra. Jeg hadde så mange blemmer på føttene mine, det ble helt stygg. Men etter noen måneder, det begynte det herligste tiden I livet mitt. Det å være pilgrim, det så flott. Jeg behøver ikke å spørre mannen min om noe. Jeg kan bare gå hvor jeg vil, og jeg kan snakke med barn, eller med gamle folk, eller med rike, eller med fattige. Og så dro jeg først vestover. Det noen som husker vestover hvor? Spania. Spania, helt riktig. Og I Spania, der på en herberge, jeg traff en gammel mann. Han var landsmannen min fra England, og han fikk lenke på arme og bein, og han gikk I pilgrim I mange, mange år. Og han sa han hadde gått hele veien opp til Trondheim, og der oppe så var det Hellig Olavs dag, og tusenvis av lys brent I katedralen der oppe. Og folk sang, han sa det var som englesang, og han strakk seg fram mot alteret, og plutselig så kom sverdet klirrende ned på bakken. Han sa det var en mirakel. Jeg har hørt om masse sånne mirakler på min vei. Men så måtte jeg bare til Trondheim. For det var mange som sa det var den vanskeligste reisen og farligste. De sa her på veien så var det veldig mange isbjørn. Det var veldig mange ulv og røvere. Og så sa de det var masse is og snø. Ja? Det ikke isbjørn der I Norge. Det ikke det? Nei. Nei, jeg har ikke sett noe. Nei, men det var kanskje bare en rykte. La oss dra videre, men jeg tror jeg må gå først, for det litt farlig her. Et sted her har jeg hørt det en stein som snur seg. På nyttårsaften, det snur seg. 360 grader den her. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke, men jeg har lyst til å prøve å komme og se en dag. Ja, du ser det, har snudd seg. Var det mulig? Skal du ha det igjen? Nei, nå tar vi andreplassen. Ikke sant? Hva synes du? Hva synes du? Ja, men han dyttet meg på veien bort. Han dyttet meg også. Ja. Men han bestemmer det. Hvem skal ha det? Han sier jeg. Han så grisk. Han det? Jeg vet ikke. Jeg har spist en selv, så jeg synes andreplassen. Ok, fint. Det bra. Da en ekte pilgrim. Da kan vi tenke oss at det var hundrevis av mennesker som gikk her hver dag inn til byen, for dette var hovedveien inn til Oslo. Hvis folk skulle inn til Oslo, så var det hovedveien, den stien, tenkte dere det? Olav den Hellige, når han var på besøk I Oslo, så rei han oppover her når han skulle til Trondheim. Så her har det ridd hester, det har ridd hærer. Det har vært utrolig mange forskjellige mennesker som har brukt den stien som dere går på nå. Underveis det en rekke aktiviteter for å levendegjøre middelalderen. Elevene blir også mer bevisste sin egen identitet her I Oslo. I tillegg får de utfordringer som pilgrimer også opplevde, som å velge en stein for å minne om et hemmelig ønske. Hvis det noen på andre enden som hører det, da vet de at vi kommer først. Så det sånn enveiskjøringssystem. Det gøy å være pilgrim? Det kjempegøy. Jeg vet ikke om jeg klarer å stoppe. Jeg må gjøre det I 7 år, men har jeg egentlig ikke lyst til å stoppe etter det. Hvor mange år har du gått? 6. Da det 1 år igjen? Ja. Stopp!
Det er ingen vits I å gå videre. Dere omringet. Bare stå helt stille. Nei. Jeg Stovnekongen. Og dere omringet. Det ingen vits I å prøve seg på noe som helst. Dere skal gi fra dere alt dere eier av verdisaker. Kom igjen. Men du, Stovnekongen, har du ingen respekt for kirkens pilgrimer og Gud? Er dere pilgrimer? Ja, vi pilgrimer, faktisk. Særlig. Hvis dere pilgrimer, hva de fire pilgrimsmålene I kristendommen? Reise til Roma. Roma. Spania. Spania. Jerusalem. Jerusalem. Se, alle kjenner det, så vi alle pilgrimer. Jeg kan ikke så mye om pilgrimer. Jeg skal høre med mennene mine. Tigern! Geparden! Klovnen! Det høres greit ut. Men alle kan det svaret. Hvis dere pilgrimer, da har dere vel et hemmelig ønske også, da, kanskje. Hva det hemmelige ønsket deres? Hvorfor skal vi si det? Ikke lov til å si. Det hemmelig. Det hemmelig? Ja. Ok. Selvfølgelig kan vi ikke si det hemmelige ønske. Ja, det hadde jeg ikke tenkt på. Hvis vi sier det hemmelige ønske. Ålreit, det greit, greit, greit. Det en gåte. Dere må klare den på 30 sekunder. Hva større enn Gud? Verre enn djevelen. Hvis man spiser det, så dør man. De rike har det ikke. De fattige har det. Og de døde spiser det hver dag. Dere har 30 sekunder på å klare det. Si det en gang til. Hva større enn Gud? Verre enn djevelen. Hvis man spiser det, så dør man. De rike har det ikke, men de fattige har det. Det giftesopp. Gift større enn Gud, og dere pilgrimer. Hva det som de døde spiser hver dag? 25 sekunder. Nei, mark er ikke bedre enn Gud. Hva større enn Gud? Verre enn djevelen. Hvis man spiser det, så dør man. De rike har det ikke, men de fattige har det. 15 sekunder. Løven! Hva spiser de? Hva spiser de døde hver dag? Kjøtt! Nei, spiser de ikke kjøtt? Løven! Klovn! Gi kips! Ingenting! Jeg tror det det! 5 sekunder igjen! Hva det som bedre enn Gud? 3! Ingenting! Hva det som verre enn djevelen? Ingenting! Hva det som de døde spiser hver dag? Ingenting! Hva det som hvis vi spiser det så dør vi? Ingenting! Hva det som de fattige har, men de rike har det ikke? Ingenting! Flaks. Ja. Den gåten var faktisk enkel hvis du tenker deg om. Ikke sant? De døde spiser jeg. Ikke sant? Jeg ropte ingenting kan være verre enn djevelen. Det en veldig fin gåte det der. Ja. So how come you can speak English? Have you been in England? No, I have learned it. You learned it? Yeah. Ah. You people here are really clever. You're learning so many different things. I tillegg til middelalderhistorier, introduserer Fortellerhuset nyere historier fra Stovner, som historier fra motstandsbevegelsen under 2. verdenskrig. For nå skal dere få møte en spesiell mann, Øyvind Berntsen. Øyvind 89 år, og han har bodd her hele livet. Han kjenner nesten hver stein og hver stubbe I hele marka. Han har gått her hele sitt liv, og han har vært med på mange ting her oppe. I 1940, da tyskerne kom, så kom det jo svære armader med fly over her med tyske soldater. Ja, der kom han der. Det var noen kolossale fly, det var svarte, og så var det noe lysere kors under. Og de strøk nesten over tretoppen her. Da sa jeg til kameraten min, nei, nå tar jeg børsa, og så går jeg opp og forsøker å skyte ned noen fly. Og dro opp Kongedalen, som dere nettopp har gått nå, og innover her. Hei! Den var sint, den. Og jeg la an, vet du, det jeg kunne med denne her svære dundrebørsa vi hadde før krigen. Og forsøkte da selvfølgelig å treffe, men flyene går jo fort, vet du, og de var vel pansret under, så det var ikke så lett å skyte noen nå. Det var kanskje bra for mitt vedkommende, for hadde jeg blitt tatt der, så var ikke det så bra igjen. For hvis du skyter I sivile klær, så du en franketør, som det heter. Og da blir du bare skutt. Da det ikke noe håp. Så jeg fikk ingen treff. Hvorfor slapp de deg ut? Tyskerne hadde alltid, sånn ved juletider, så hadde de noe som hette amnesti. Og de som ikke de hadde noe alvorlig på, de hadde ikke det på meg. Så slapp de ut noen få.
Vi skulle liksom vise barmhjertighet da, vet du. Hvor mange år var du under krigen? Da jeg var i 1939, da krigen startet, så var jeg 19 år. Og hadde drivet med sport hele tiden da, vet du. Og var sterk og optimistisk som ungdommen er. Er du 89 år nå? Ja. Du ser ut som om du er 70 da. Takk for det. Det var pent sagt. Ja, men det, vet du hva det kommer av? Blant annet, hele livet så har jeg drevet med aktiv, eller idrett på en eller annen måte, eller gå på ski. Vi var ute den gangen vi bodde oppe på Stovner, 1920 som jeg ble født. Da var det ikke så mye å finne på, da måtte vi finne på det selv. I dag legges det mye til rette og sånn, så dere er heldige eller uheldige, vet ikke jeg. Men nok av det, når våren kom, det beste vi visste da var å kaste skoene og gå barbeint. Selv på skolen gikk vi barbeint. Og da sparte vi såler, og da fikk vi såler under her i stedet, vet du. For det ble så... Det var nesten så hardt så vi nesten ikke fikk på skoene om høsten, for da hadde vi gått og fått blemmer og tjukk hud og alt det der. Men det var deilig. Er det sant at du kysset kona din utenfor Tanger i går? Å, fy da, jeg har aldri drevet noe sånt, jeg. Ja, det er kanskje litt sannhet i det, gitt. For vi hadde en sånn fin potetkjeller med masse fine blomster rundt. Det var midt i solsteiken der, og der var det mange som svermet litt, da, vet du, som vi kalte det før. Så kanskje jeg var litt for nærgående den gangen, gitt. Det ble i hvert fall oss to. Og kona mi er også fra Stovner. Takk for at jeg ville høre på en gammel kriger. Men han er ikke så mye kriger lenger nå. Han er nok så fredelig. Er jeg en pilgrim fra middelalderen? Nei. Hvordan vet dere det? Ja. Mikrofonen min. Øredobbe. De hadde jeg ikke brukt som pilgrim, sånn gulle øredobber. Klokka, helt riktig. Det hadde jeg ikke hatt. Jeg er ikke fra middelalderen, men det er sant at jeg er fra England. I grew up in England, in London. Og så har jeg flyttet til Norge, og så har jeg tre jenter. Vi bor på Stovner. Og den yngste jenter, hun heter Mari. Jeg sender rundt et lite bilde av henne når hun var deres alder. Hun var 11 år gammel. Kan du bare sende det rundt? Og akkurat da så hadde hun Mari en sånn ekkel ting på leggen. Det var sånn rød og hvit og ekkelt på huden. Og når jeg sa til henne, skal vi gå tur? Så sa hun, Mom, no, I don't want to. En dag så sa jeg til henne, jeg har fått en jobb. Jeg har fått en jobb, jeg skal gå 250 kilometer til Trondheim på Pilegrimsveien, og jeg skal fortelle evigtid på veien. Så sa han til meg, Mom, can I come? Og jeg sa, du som aldri klager og vil ikke gå, da må du love meg at du ikke klager en eneste gang. Tror du hun klarte det? Hun klarte det, det var bare en dag som hun klaget. Men hun gikk 250 kilometer og bare klaget litt en dag. Det var helt fantastisk. Hun gikk. Og når hun kom opp til Trondheim, vet dere hva som hadde skjedd med beinet hennes? Det hadde blitt, ja? Gått bort. Ja, det var helt bort. Vi syntes det var veldig gøy å gå pilgrimstur, så neste år så dro vi til Spania, til Santiago da Compostela, og så gikk vi i Spania. Og året etter det, så sa hun, Mom, can I go with my friends on the pilgrim's way? Uten voksne, sa jeg. Yeah, we want to go. Nei, dessverre, det er for farlig. But why, Mom, why? We're sensible girls, please. Og vi tenkte. Og til slutt så tenkte vi, ok. Det er helt riktig. De har bare lyst til å gå tur til Trondheim på Pilegrimsveien, og de gjorde det. Og når hun hørte at jeg ville snakke med dere, så sa hun, Mom, tell them about some plants.
tell them about Marikåpe? Den heter faktiskt Marikåpe. Och den är en plant som folk har brukt i århundre som medicin, speciellt till jenter och damer. Och så kan du bruka det mot sår. Så hvis du har pilgrim, det är väldigt grejt att ha. Hvis du har sår så bara gni in Marikåpe. Så hjälper det. Och så är det en annan här. Den heter, är det någon som vet det? Inte så många som vet det. Ja. Det ser lite ut som smörblomst, men det är lite annorlunda i blader. Den heter Johannesurt, prickpericum. Och hvis du føler lite sån deprimerad eller lite trist, så kan du ta blomsterna och koka dem upp och så säger de att det hjälper och folk brukar det en dag i dag. Så nu kommer den stora utmaningen. Kanske någon bara klarar någon skritt. Kanske. Ja, det är gøy. Jag ska gå. Men kanske någon klarar hela vägen ned till Svingele. Det ska jag göra. Jag ska gå hela turen. Jag ska göra det. Vi går hela turen. Ska hela turen. Är det inte vanskeligt att lära sig norsk när du bodde i England? Ja, det var ganska vanskeligt, men det var så jättegøy. Det är ett norskt land. Ja, men då har man nästan lärt svensk och dansk, så det är gøy också. Är du pilgrim? Ja, jag har varit. Det måste vara kul att vara. Ja, men är den där historien du sa, är den sann? Om dottern min, ja. Ja, men den andra, den är sant, men det var inte jag som gjorde det, ikke sant? För det var i medeltiden. Är du sint att gå barbent? Ja, väldigt. Blir ellers då får barnen dina puste lite mer också. Ja, ja. Det är gott att gå någon steder. Ja. Det är liksom väldigt morsomt då. Varför när du får prövd ut, du kan ju inte säga jag gidder inte för du har prövd det. Vi gör inte något. Ja. Åh, se där då. Så nice. Åh, det är kallt. Eller går du i gjørma? Kanske. Jag har inte prövd idag. Åh, det är deilig. Är det det? Det är det smarteste. Jag har luktat ganska mycket, ass. Jag löper om skidupan och sånt. Du vill stivna fast. Nej, gå vidare då. Ja, vänta, jag vinner. Jag vinner. Sitter alle godt? Ja. Jeg skal fortelle dere om en hærfører. Og en dag for 1000 år siden så sto han på en stor slette. Og bak hærføreren så var det tusenvis av menn, alle soldatene til hærføreren. Og hærføreren, han hadde på seg en forgylt hjelm på hodet. Kroppen hans var dekket av en brynje, sånn metallbrynje. Han bar et skjold hvor det hellige korset var tegnet inn, og i beltet hans så hang sverdet. Og det sverdet, det var tungt og skarpt. Og hærføreren, han sto og ropte beskjeder til mennene sine. Soldater! Ropte hærføreren. Om det kommer til krig, så har vi en stor og god hær. Kanskje teller de flere enn oss, de som står der borte. Han pekte på en svær hær på den store sletta.
Men dette vil at dere skal vite, det er lykken som bestemmer hvem som vinner, og jeg har bedt til Gud i hele natt om at det skal gå bra med oss. Og jeg trekker meg ikke, sa herrføreren. Det var helt stille. Men plutselig så kom det et høyt rop. Og så begynte piler og spyd å hagle gjennom lufta. Og mennene de storma mot hverandre. Og kampen var i gang. Ja, de kjempa så godt de noen gang hadde gjort. Men den andre hæren, de var mange, mange flere. Og en etter en så døde mennene til Olav. Og til slutt så sto han alene igjen mot fienden. Og det var det en av fiendesoldatene som så. Han tok øksa si, han sikta og kasta. Øksa den for gjennom lufta, og den traff kongen like over kneet. Den søkk inn i låret hans, og foten hans ble farga rød. En som het Tore Hund, han lo når det skjedde. Han tok spydet sitt, og så gikk han mot kongen. Og så lirka han spydet under brynja til kongen, og så kjørte han det opp i magen til kongen. Så kongen han falt bakover mot en stein, og sverdet hans det glapp ut av hånda. Og han ba Gud om å hjelpe seg. Men en tredje soldat, han hadde alt heva øksa. Han sikta mot kongens hode, og våpnet det falt tungt gjennom lufta og traff kongen i halsen. Så brynja hans den ble tung av blod. Og av de tre sårene så døde kongen. Og der slutter historien om kong Olav. Husker du Tore Hund? Husker du hva han gjorde? Hogget halsen til ham. Nei, det var en som gjorde det, men det var en Tore Hund gjorde noe annet, ja. Tok spyd gjennom magen. Han stakk med spydet gjennom magen. Husker du han gjorde før det? Han begynte å le. Han begynte å le, ja. Nå kommer den siste utfordringen. Og det er å gjøre som pilgrimer, mange pilgrimer har gjort mange, mange ganger når de har gått. Så prøv så godt dere kan. Og gjør det. Og den utfordringen, den er... Det blir vanskelig. Vi var så spente! Ok, den utfordringen er å gå i sitt eget tempo herfra, ned til danseplassen, uten å si et eneste ord. Jeg tror det er første gang at veldig, veldig mange har klart den siste utfordringen. Å gå stille. Ja, det var ikke så lett. Vi er bare vant til å skravle hele tiden. Så den siste tingen jeg har lyst til å si, at jeg håper at alle ønskene deres går i oppfyllelse. Takk.